Tenkte jeg skulle synge sang for dere, folkens. Det var tull. Hvor mange her liker arkitektur og interiør? Kjempebra. Da passer det egentlig super, da jeg skal holde et 10 minutter, kvarters langt foredrag om nettopp arkitekturhistorie. Supert. Siden vi er i Sandefjord, så er det greit å begynne på vikingtiden, da. Det var en tid hvor folk var litt mer primitive enn vi er i dag, så det var mye bruk av det man fant i naturen. Treverk, for eksempel, ble brukt til å bygge hus. Og er det noen her som vet hva man brukte til isolasjon? Torv! Veldig bra! Så du tenkte på det? Supert! Det som er bra med torv, eller mose som noen kaller det, det er at det er veldig sånn hva heter det? Absorberer vann, hvertfall. Ja, og det som er også veldig kjekt, det er at når man da pukker dette sammen, og legger det sånn planken da, så stopper det luft fra å trekke inn gjennom husets fire vegger. Og da... Nei, det var ikke meningen å sette på. Hvem er det som setter på musikk nå?
Disco party. Thank you.